dag skal vi vise deg hva du trenger for å komme ut på rulleski. Først og fremst så trenger man en rulleski. Det får du kjøpt på hvilken som helst sportsbutikk, og det er veldig mange gode rulleski på markedet. I tillegg så trenger man selvfølgelig staver. Du kan godt benytte de stavene du bruker på vinteren, men da må du huske å bytte fra vanlig trinnese til asfaltpigger. Asfaltpiggene fungerer mye bedre på asfalt. Og så trenger man selvfølgelig et par skisko. Du kan godt benytte skisko som du gjør på vinteren, og du kan også velge å investere i rulleskisko hvis du ønsker det. Sist men ikke minst så trenger du en god hjelm som beskytter hvis uhell skulle være ute. Sikkerhet er veldig viktig. Det er det.